Kort og godt presenteres av Viken Gartneri, Salma, Snadder og Snaskum og Bunnpris. Velkommen til Kort og godt. I dag faktisk en av mine favorittprogram som skal lages. Lam. Halleluja, Sævre. Vester Charles. Her blir fanalt det. Oh, ja. Vester Charles, det det så fanalt navn, vet du. Ja, det. Du, lammelår. Et fantastisk lammelår. Du vet jo alt om hvor den kommer fra, så det kan du ta litt om etterpå. Ja. Det jo mange muligheter her. Du kan ha på salt og pepper, kaste i ovnen på 200 grader og hoppe det beste. Det aldri bra. Det som å hoppe utover en 90-meters bakke uten plan, det sånn at det funker ikke heller i min verden. Det jeg tenkte da, vi skulle ta ut beinet. Ja. Og skulle vi lage, vi får se litt hvor stort det, men det kan være at vi lager to litt mindre steiker, eller en stor, det vet ikke vi helt ennå, men det får vi se. Og så skal vi fylle det med bacon. Jeg jo veldig glad i den liksom røkt smak, så jeg synes det fantastisk godt. Gammelt brød, persille og hvitløk. Og litt olivenolje. Og litt sitron. Det jo mange som blir skremt når de får herre på benken og tenker, hvordan skal jeg gripe den her? Vet ikke om du greier å se det, men her går det et sånn naturlig skille, på en måte. Ja. Livslinje. Livslinje, ja. Og vi skal skjære ned til det beinet her. Det dere vi skal ha bort, da. Sånn. Jeg synes jo, altså, vi kunne jo tatt en ferdig beina lammelår her, men jeg synes det litt viktig at du viser det, for at for all del. Her har du muligheten faktisk til å påvirke smakene med når vi får herre og får muligheten til å lage en steak av det. Så det er det er jo helt opp til deg selv nå hvordan det her blir, sant? Du kan jo for eksempel gjøre det fransk inspirert med rosmarin og hvitløk, eller du kan gjøre det middelhavsinspirert med tomater og paprika, den biten der, sant? Så her er det liksom eller salt og pepper da, hvis du synes det er stas. Men det som er litt kult med lam da, eller kult det kanskje ikke, men det som er litt sånn flott med lam, det er at det brukes i alle matkulturer. Det har ikke noen sånn religiøse hindringer på en måte, sant? Men, og her lammet her da, det kommer vi fra Finne, en drabantby til Skogn, og Skogn er da en drabantby til Levanger. Og det er jo en sånn litt søt historie bak her, og litt stamme fra en lammemor som heter Lykke. Og jeg snakket jo med hun som driver med her, og det er kjærlighet de driver med oppe i Skråningen her, altså. Og så er det fora på lokalt kraftfôr fra naboen, økologisk kraftfôr. Så du, jeg hører jo at jeg blir bare varm i kokkehjertet når vi snakker sånn. Og så, de som helper med det her, altså, det er lam på bordet, og de tror på det de helper med, og det er så viktig, her er så langt unna du kommer industrimat som du kan. Her er kjærlighet, altså. Og ekte, vet du. For oss er det veldig viktig, og det som er litt artig, at det blir mer og mer viktig for større del av befolkningen. Og det er så artig. Så her er helt fantastisk, og jeg tror nok at her er noe vi kommer til å se mer og mer og mer av rundt omkring. Det her, ja. Ja, det her handler om ekte mat, det. Ja. Beinet her tok jeg ut. Den har dere vært en fagprøve, så jeg har fått stryk, for det ble litt kjøtt, men det skal gå litt fort, det der også. Du kan jo selge det som en protese. Eller du kan koke 2 gram kraft. Men skal du lage en god lammesaus, så ha gjerne med, så vi kan steke det med. Så er jeg med og bidrar, i stedet for å kaste. Åh, nå begynner å åpne seg her. Her har du jo, og her er jo på en måte den edleste delen. Den som ligger her, det er liksom lammeplommen, da. Den møreste, mest sånn kjøttfylte delen på låret. Det vi kan gjøre, vi kan dele den i to, og så på en måte banke det så blir flatt, og så fylle. Men jeg tenker at vi skal... Men behelder du den her da? Ja, du, i dag så tror jeg jeg skal bare ta den av deg. Ja, for at jeg bruker å skjære av den egentlig, men den er litt sånn estetisk kul da, hvis den du, denne, på en måte stikker denne ut. Denne skal få lov til å være med i... Da blir 4 dl kraft. I kokingen altså. Se her du. Sånn,
Det ser så enkelt ut når det. Og jeg husker du lærte meg at det går inn og så ordner sånn. Ja, nå gjør det noen sånn striper for å få det til å bli enda litt sånn større, litt flatere. Ja, ja, ja. Men klart, det er på godt og vondt, ja. Du skjærer jo i den fine muskelen. Så jeg husker du sa at det her kan jo bli bråk, men ja. Men vi gjør som vi vil. Nei, synes du det gjør noe? Nei. Pass på å få ut alt av beinet. Og det går også i det kraftbøtta. Ja, ja. Ikke kast det, ja. Noen ting. Ingenting kaster du det. Sånn, kan du, du vil lage to. Ja. Da kan du lage to forskjellige smaker. Ja, for all del, du kan lage en som er liksom barnevennlig, ja, kanskje. Ja, som kidsutgaven, ja. Også en for oss hardcore hvitløkselskere. Sånn. Her er jo den, i hvert fall når vi, på den måten vi skal lage den, så er den veldig naturlig å bruke hvitløk, og det varmer jo mitt hardcore matentusiast hjerte veldig. Inni lammet så er en kjertel. Ja. Og den bør ut. Det er en sånn fette. Ja, det, altså, det er ikke noe farlig eller noe sånt, men det smaker. Får det litt sånn N3K-effekten der, at den liksom. Nei, for det er en kjertel, en vekstkjertel, og det er ikke noe godt å ha i. Sånn her. Så viser jeg en ene, så bare bretter vi den eieren etterpå. Hvis vi har en tallerken, bare har her på. Så tar den her. Sånn, ja. Kan bare sette det her, egentlig. Sånn, da har vi jo et kjempeflott kjøttstykke, som skal liksom bli den fine steika. Men inne her, så skal vi ha litt godis. Åh. Det er jo valgfritt da, det her det begynner å bli kult altså. Jeg bruker blåmuggost alt, tror jeg. Her kan du bruke altså, nesten ikke alt, men ikke kaviar. Nei, ikke kaviar. Nei, ikke kaviar. Men det er litt sånn fantasien som er begrensningen, sant? Ja. Men det er litt sånn ikke hoppe ut av en bakke uten plan, sant? Så her også, ha en plan, ha en sånn formening om hvordan det her skal bli til slutt. Veldig sånn, sånn. Hoppski. Ja, veldig på hopp. Hopp for tiden, nå hører jeg en vestersal. Så. Sånn, her har jeg bare stekt bacon i terninga. Og hvitløk. Skal du lage en slørs til den da? Og smør. Nei, så lage nesten en sånn deig. Ja. Hvis du har litt brød. Jeg har alltid brød med meg, vet du. Her er loff. Tørka, eller ikke tørka, men 2-3 dager gammel loff. Det er den som må ligge her nå og henge litt rundt i. Ja, for du må ikke bruke fersk. Hvorfor ikke det? Nei, det blir så rar konsistens. Men okay. Hvis du ikke har brød, så kan du bruke knekkebrød. Det er jo å få litt sånn samme effekten. Skal det suge til seg litt av væska? Ja, ja, det skal bli en litt sånn deikonsistens bare. Ja. Og så må vi ha persille. Oh. Ganske mye persille. Ja, da, hvis det er mye da, så er det vel sikkert. Ja, det er sånn. Det er sånn. Sånn, ja. Bare ha den der. Der, ja. Og så er det bare å skal, gi. Ja. Du har ikke noe fukt, det. Du har ikke olivenolje. Jo, vi skal ha litt olivenolje etterpå nå. Jeg kan ha en eggeplomme inn, og det funker for å lime det litt sammen. Ja, ja, ja. Men jeg synes det er like rett å unngå det. Å bruke olivenolje som lim i stedet. Bindemiddel, ja. Jeg må lukte, vet du. Åh. Det lukter godt, det lukter, ja, det lukter kjempegodt. Veldig godt da. Altså litt olivenolje, så får limte opp litt. En sånn, ja, 4 spiseskjeer, 5. Halv liter kanskje, som det har vært her. 4-5 spiseskjeer. Åh, olje fra Verdalen, Gold & Fitly, her er saker altså. Her. Nå blir her som en litt sånn klebrig masse. En fromage, ja. Her er jo bare godt i seg selv. Kjempegodt. Her er jo ikke noe ved en liten starter, det vet du. Ja, ja, bacon og brød, vet du. Det funker, ja. Sånn, vi kjører det. Ja, kjører litt her. Hva skulle du ha gjort uten her enn Lars-Erik? Nei, det er greit å ha litt sånn hjelpemiddel, vet du. Så bare sett den på kanten her. Her er den like gammel som deg. Tar vi tilbake. Se her, du. Den der. Og så enda mer stereo. Se her. Sånn. Men vi har jo snakket om dere retningene på kjøttet når vi skal skjære. Ja, her ser du så tydelig, ja, hvor det fibrene går an. Som ikke finner på kapp over her nå. Når du skal transjere, ikke transjere sånn, nei. Hva betyr transjere? Altså, skjære oppe, da. Hvorfor kan ikke, hvorfor, men transjere, er det en spesiell måte å skjære på? Nei, en helt annen måte å skjære på. Så det betyr å skjære, da? Men du, ja, jeg har ikke skjære oppe, men det høres litt mer delikat ut av et hus. Ja. Skal transjere noe. Kanskje. Sånn. Tar du den, du. Så tar du den guffa vi laget.
Men du, når du hjelper på kjøkkenet, snakker jeg engelsk? Snakker du engelsk til kongen? Nei, ikke norsk. Du er ikke på norsk, da. Men vi sier ikke. Kan ikke du kutte opp den steikeren, da? Vi sier transje den filéen, og vi bruker jo faguttrykk, selvfølgelig. Men så det... husk på det at nå begynner vi med transje. Transje. Sånn. Jeg gjør som jeg, da. Kapp oppe. Ja, det høres ikke så godt ut. Oppkappet steik, transjert lammelår høres jo litt mer delikat ut. Sånn, nå ser du at dere er veldig sånn klebrig massa. Og hvis den har litt for lite oljen inne her, det litt sånn trikset. For det vil jo veske seg bittelitt, sant? Og hvis du har det brødet, så måte er med å ta opp den, for det er jo ikke blod, vet du, det er jo kjøttsaft. Ja, det binger det. Det er juicen, det er den som skal være inni kjøttet. Og da er dere brødet med på en måte... Beheller da. Sånn. Jeg sekker det i stedet nå. Sånn. Ruller vi fint sammen. Bare sett den borte. Så skal jeg binde opp her. Her kan jo egentlig jeg gjette opp til lunsj. Da. Vi skal fylle et te da. Så. Ja, det var kanskje ikke noe lel da. Sånn. Vanlig du, hyssing. Nå må du stoppe opp litt. Herre må du vise meg. Ja. Herre lurer jeg på. For at herre er faktisk en liten vending som gjøres nå som egentlig... Herre må vi følge med. Skal vi se. Får du sikkert ikke heller du da? Jo, bare jeg gjør til det hver dag, vet du. Sånn. Ja, du har jo folk som gjør her for deg. Nei. Du går og sier løkket. Men jeg lager et lammelag sånn hele tiden. Sånn. Ordner løkket. Det er trikset. Følg med. Se her. Og stram. Sånn. Nå skal vi se noen gang nå, for her er ikke noe kunst. Jo, det... Nei. Men jeg synes her er... Se. Sånn. Og her er det alle sånne ruller du skal lage. Se her. Sånn. Trekk løkka inn, og stram. Se her. Sant? Men så, litt av utfordringen med her lammelåret, at vi lager kanskje en eller to ganger i året, så vi får litt sånn dårlig trening også med å beine ut det. Men gå nå for slakteren til å gjøre det da. Ja, for all del altså. Utbeinet lammelår. Ja. Det er jo kjempe innenfor det. Det er jo helt fantastisk. Tenkte jeg for å finne drabantbyen til Skogn. Med drabantbyen til Levanger. Men det var veldig, veldig fin kvalitet altså. Ja. Det skjer det ofte, vet du, når produsenter og bønder på en måte bryr seg om det de holder med. Ja. Da blir det bra, altså. Men det som jeg har sagt før, hvis du skal lage en saus da, og skal du begynne med finkuttet løk, og så kutter du løken litt sånn i blinde, det er ikke så nøye. Og så svisser du den, og så skal du svisse den fint, ikke sant? Altså, steik en sakte i smør, da, fint. Og hvis du ikke har kuttet den løken fint, så blir det så nøye hvordan du måtte steke den der. Slask fra begynnelsen. Sant? Og så forplanter dere seg. Og da blir det rot i gryta, rot på tallerken, og alt blir bare rot. Og akkurat det samme er med når du skal drive med matproduksjon. Hvis du er litt nøye med hvordan dyrene har det, hva de spiser, at du går på en måte og koser litt med dem, sånn som jeg gjør med deg, så får vi bedre alle sammen, og det smaker mye bedre. Vet du, jeg snakket med deg. Amen. Hun forteller meg at hun hadde navn på dørene, hun snakket med ham, og det der kan høres litt sånn teit ut, men hvis du tror på det du holder med på den måten her, så blir det bra råvarer, altså. Helt avgjørende. Uten tvil. Sånn som når jeg ser positive ting til deg, og hva fint skjegg du har fått, Lars-Erik. Det er jo ikke ofte, men hender det hender jo det. Det hender jo det. Jeg ser noe stort sett bare kritikk, men... Ja. Jo da. Nei, men det er viktig her. Det er det. Spill kvarteret god, og det gjelder også med dyrehold. Så bevandrer det i sånn landbruksuttrykk. Dyrevelferden kaller vi det. I hvert fall, så er den ferdig surret. Så nå skal vi bare skjønne opp litt her, så skal jeg vise hvordan vi bruner godt etterpå. Sånn, varm panne. Så her det. Det er jo en komfortfarge. Ja, nå skal vi egentlig kun ha dere, som vi snakket om innledningsvis her. Vi skal ha den bruna kjøttsmaken, sant? Men dere er viktig, dere gjør nesten, vi gjør det hver eneste gang, men det er litt viktig å vise det, for kanskje dere som ikke har sett noe tidligere runder her. Men her kan vi sånn, vi kan gjenta til det kjedsommelige, sant? Men det er viktig. Det er avgjørende for at det skal bli ordentlig godt, er det. Og som tidligere sagt, for ei lukt, hvor er lukte-TV? Men, følg med nå, nå kommer smæret oppi, og... Der smeller. Får jeg lukt, altså. Sånn. Og ikke være forsiktig med varmen, altså. Bruk god varme. Bare her. Surrer det på alle innene nå? Ja, jeg var planen å få det skikkelig godt, brunet godt, da. Ja. Sant.
Og som vi sa, vi kan jo sette inn I stekeovn sånn også, men jeg synes det blir mye finere estetisk når du tar ut at det ser mer, absolutt, mer stekt ut. Altså. Det egentlig helt sånn avgjørende, synes jeg, for smaken også. Vi spiser med øynene. Der. Ja, fantastisk da. Og så var det som vi litt snakket om, sant? Nå har vi jo egentlig brukt masse tid på beinene til å lage et godt fyll. Så ikke tull I slutspurten her nå. Nei, nei. Når du nu driver bruner her, kan vi påvirke det, altså steikinga innover I kjøttet? Det, hvis du har gjort det der I et kvart her nå, ja. Har du nesten vært ferdig da? Nei. Så det kan få, altså det blir aller nok. Her et kjøttstykke på 1,5 kilo. Ja. Så å gjøre det ferdig I panna, nei, da blir det stående sted. Det ikke ja. Poeng. For da vil det bli tørt på en måte. Men her, vet du, har jeg ordnet klar en litt sånn flin sak. Det det beinene. Nå har du med. Hele gulrøtter bare vasket kjempegodt med den med skallet på. Hvorfor de hel? Jo, for jeg synes det så fint, men når vi lager en sånn rett som så på en måte rustikk, da, på en måte, sant? Så har det blitt sånn litt rart, og så skjærte de fjongt og sånn. Tatt dere soddekniven, ja. Timian kan bruke rosmarin hvis du vil ha det, men det hadde ikke vi. Så, men det funker jo kjempegodt. Det menneskelig trekk, vi gjør også feil. Og løk. Noen feil gjør vi. Ja. Og så vann. Vi klipper jo bort feilene, selvfølgelig. Det for at det skal dampes eller noe sånt? Eller? Ja, vi skal lage en saus, vet du. Så det som skjer her når vi koker det her, så kommer krafta ut av det som ligger her. Ja. Og så blir det liksom da hele sausgrunnlaget, pluss det som kommer ut her av nydelige smaker. Absolutt. Og laka oppå her. Ja, det ble vel varmt, så jeg tror vi skal ha med for mye av den oljen der. Hva skjer da? Nei, det sånn brent olje, eller for det smaket kjempegodt. Nei. Ups. Sånn her. Men her inn I ovnen, også på ganske svak varme, på sånn 100, vi kan prøve på 110 grader, litt av en konsol nå. Skal vi ha inn en sånn plugg? Gjerne det. Når er det perfekt? Steike, spørs hvordan du liker, sant? Jeg synes at her kan være veldig rødt, for her veldig, veldig mørt uansett. Så, det ikke sånn kyllingfale, det? Nei, det kan jo spise rått, men det ikke godt da. Nei. 55 grader, da synes jeg det helt perfekt. Da har lammet stått I ovnen I en god time. Åpnet ovnsdøra og skrudd av ovnen, så skal vi hvile kjøttet ferdig. Vi har snakket om det før, hvis du skjærer det for fort, så rinner alt det gode ut. Det liksom... Ja, det ikke noe vits. Nei, da. Vi begynner med vis, han. Lag en enkel soppsaus. Sopp og sennep. Men du, her soppen. Ja. Skjer jo ganske pusset, da. Du, sopp, vet du, vi jo ikke I soppsesong I Norge nå. Det ikke vi. Her han kommer ikke fra Nord-Trøndelag, gjerne. Nei, det en typisk sånn asiatisk sopp. Kjempegodt. Shimeji heter det. Veldig sånn kraftig lukte aroma. Lukter veldig kraftig aroma, sånn. Lukter mye sopp. Så den veldig sånn fin. Begynner med forholdsvis god skje med smør. I en varm med løk. Oh. Jeg må lukte igjen her, vet du. Sånn. Den får jeg lukte, altså. Her magisk. Tar vi soppet. Så viser det fint. Så du bruker den som en holder den I replantikken, da? Sånn, sånn. Du bruker bare halve. Ja, bruker ikke... Engin, nei. Sånn. Og du vet, alle som har stekt sopp vet at det suger til seg mye fett. Som en svamp. Sånn. Så det tåler ganske mye smør også. Det litt, ja. Åh, det godt, det altså. Skal det ha flæte på det her nå? Nei, det skal vi ikke ha. Men det har, hvis jeg glad I sånn krem og sausa, så det godt. Har det gått sånn, ja. Vi skal ha potetmos til, med fløte. Og da, verdens beste? Ja, vi har snakket om det før. Jeg synes ikke det blir best hvis det bare smør og fløte. Det best hvis det smaker potet, synes jeg. Når du får potetmos som kunne vært rømmegraut, det helt godt. Det synes jeg. Sherry-eddik må du ha. Det må ikke, da. Men...
Hva alternativet du kan bruke for å gjenskape det hvis du ikke har sherry-eddik? Rødvin, rødvinseddik. Oh, ja, ja, men det har vi. Det jo, Men igjen, ikke den 7% vindjus. Men kan du bruke for eksempel rødvin? Det kan du bruke. Ja, ja det funker. Rødvins vindjus. Vindjusvask-eddik. masse syre. Og skal være litt lønnesirup. Å, oh, jeg har blitt så forelsket her etter det... du laget den der kebaben. Det kjempegodt, vet du. Men du kan også, hvis du ikke har lønnesirup da, så kan du bare bruke brunsukker. Hvis du ikke har brunsukker, så kan du bruke sukker, men ikke bruke sukkett. Sånn. Og hvis du ikke har sukker, så kan du ikke bruke noe. Nei, det fungerer ikke. Sukkett. Sennep. Ja, det fælt. Jeg bruker direkte te på jobb her, vet du. Ja, det kan du ha med sukkett da. Nei, jeg er ute, for det smaker likt alt her. Begynner. Jeg får ut det i forrige vekk av. Sånn. Rør ut sennepen godt. Men... Her jo sånn utenlandsk Dijon. Dijon. Kan du bruke noe annet? Jeg synes det er litt, sånn litt for tøffing. Jeg er ikke så tøffing, ja. Den er jo den liksom kraftige ja. Sennep. Kan du bruke Idun Slott sennep, for eksempel? Ja, for all del. Det funker, eller Bergsby også? Ja, det kan gjøre seg. Jo da. Men hvis du skal gjøre det ordentlig, hvis du skal på en måte gjøre det skikkelig klassisk. Godt, ja. Så synes jeg det er godt med Dijon. Ja. Sånn. Sennepen er jo på en måte med jevne hele symfonien her. Og her, vet du, mine damer og herrer, her har jeg tatt den kraften som ble av lammelåret, og den var cirka 1 liter, og nå er det 2 dl igjen. Det er bare kokt og kokt og kokt. Her må jo være kraft. Her er kjempe... Og så skal du ha det oppi der nå. Ha det oppi her. Så her blir jo mer som en sånn sky, om ikke saus, ikke sant? Men saus skal jo egentlig være litt sky. Vi har vel en sånn der, sånn som når vi lager saus, så er det nesten... Gryterett når jeg lager. Ja, jeg synes det er godt at sausene kan være litt sånn. Må ikke være for tjukk, da må ikke være rømmegrøt. Nei. Så får du gressløken. Åh, her kan jo vekse vilt overalt. Så den kunne jeg gjort nå. Ikke nå da, vel å merke. Men har det vært litt annet sesong, så satt inn i jorda. Og så har det bare gått og ventet. Så den plutselig har vært så stor igjen. Så enkelt er det. Ja. Og her skal vi ha masse gressløk. For den, jeg synes gressløk er en sånn mild og fin løksmak da. Sant? Veldig... Topper du det på slutten bare da? Nei, vi skal ha den i sausen her nå. Og skal det kokes inn eller da? Nei, nå skal vi ikke koke noe mer. Hvis vi koker gressløken, så vil den kanskje mest litt av gløden. Ja. Og litt av den friske, elegante løksmaken da. Skal det trekkes da? Ja, det kan vi godt si, du. Jeg prøver meg hele tiden for å nå målet da, altså. Sånn. Oi, så bra. Jeg er så imponert over måten du kapper det på, altså. Til meg så blir det sånn lange strå, korte om en annen. Ja, men det er jo som vi har snakket om før da. Gidde å sette deg litt tid på å gjøre det ordentlig i stedet for å se en tv-serie og snakke i telefonen og alt når du lager mat. Jeg tror det er det. Det er ikke galt med å gjøre en multitasking. Så den flotte sausen her. Ja, det er helt fantastisk. Litt svartpepper. Og så er det heller ikke feil med noen dråper av olivenolje. Det blir en enda litt mer sånn voksen, raffinert smak da. Sånn. Alltid litt å smake på en måte før den sier seg fornøyd. Godt. Er det noe rart at den har spenn i ørene, så jeg bare... Bitter litt sitron. For å få litt sånn den friske, gode smaken, sånn. Åh, her er det godt. Lag potet. Her har jeg melk og fløte. Som vi skal bare gi et sånn kjemperaskt oppkok. Det er så mye fett på fingrene. Du får ikke starte opp det, maskiner. Jeg skal jo, jeg kan gjøre det nå. Sånn, vet du. Det er det, ja. Og alle som har kokt melk og fløte vet at... Spesielt på induksjon så skjer det tvert. Vær til stede, sier jeg. Ikke se en tv-serie eller snakke telefon. Sånn skal vi ikke piske inn i litt smør i den. Sånn. Det er derfor vi ikke bruker fløte i sausen, nei, ja, i sausen, ikke sant? I den potetmosen her skal vi ha ganske mye sitron og litt olivenolje. Det sitron oppe i potetmos, det er helt utrolig godt. Så det anbefaler alle sammen å prøve. Sitronpotetmos? Du får helt det samme effekten hvis du bruker sånn varme opp 3 dl, har jo 2 dl kaldvann, og så pisker i sånn pulver. Sånn. Nei. Wow. Oi, det er sånn. Vesterland viser menneskelig trekk, det blir ikke ærlig. Ferdigkokt og varm marinepotet.
oppi her. Her vet du, får du egentlig kjøpt sånn potetpresse. Det er kjempesnedig. Potetpresse? Ja, for da får du en helt fin. Men det du kan gjøre. Ja, men du kan ikke bruke sånn, sånn stak. Jo. Det er jo kjempefint. Ja. Eller bruk bare fingrene. Det er jo kjempefint. Så bare knøbberne her, tenker jeg på. Ja. Bare mosen sånn. Ja, og så ha oppi. Sånn der. Der er våre potetmos. Yes. Nå tenkte jeg langt veldig sånn. Potetene er halv. Ja, papp, vi må ha alt. Ingen respekt lenger, vet du. Vet du. Skal, det jeg tenkte å lage, en veldig sånn løs og liksom, ikke flytende potetmos, for det er noe godt, men det skal være veldig litt løs. Litt sånn saus, tjukk. Ja. Det synes jeg er så godt, vet du. Hvis du får panikk da, og hadde nede for mye juice, for mye fløte, så får den servere som potetsuppe. Og det tror jeg skjer jeg, nesten hver gang jeg lager potetmos. Men du kan ikke, altså finnes ikke et sånn jevnere triks, eller altså, nei. Kan ikke ha opp i mel? Nei, det kan ikke. Nei. Du kan jo, men jeg kan ikke garantere resultatet, altså. Men du vet, potet, vet du, har en sånn egenskap, og det blir tjukkere og tjukkere. Det tåler mye væske, vet du. Det blir jo perfekt da. Perfekt, ja. Men du så, det så ut som suppe. Ja, det var farlig nært potetsuppe da. Men det går an å jukse litt. Nei. Jeg kan ikke stå her på fjernsynet og snakke til 10.000 av mennesker. Millioner av mennesker. Og si at det går an å jukse ut. Nei, det er litt. Der, vet du. Dere ble jo perfekt da. Og så. Det er ikke flaks, eller, vet du. Og så er det godt at det er. Har på siste nå, eller? Klumpa. Alt jeg tenker på. Hvis du ikke hadde opp det der, så hadde jeg blitt fornærmet i forhold til det innhugget jeg gjorde i sted. Det er godt at det er klumpa, er det. Potetmos er enten eller, enten så må du bruke det som potetpresse. Superfint. Eller så kan det være sånn chunky. Det kan være supergodt. Jeg liker faktisk bare å bruke en sånn kjøttdeigstake. Ja, ja. Du, det er så populært nå. Funker jeg knallbra. Trøkker jeg oppi. Straffer det. Men stavmikser, det er strengt forbudt. Da blir jeg en sånn gummi. Merkelig. Det eneste retten du ikke bruker sammikseren på, er det der? Ja, litt sennep opp her også. Det er bare med å på en måte hjelpe den sennepsausen. Du får litt sånn helhet i smaksbildet, som vi sier. Symfonien, ja. Jordotter, vet du. Ja. En sitron. Vet du, jeg åpner ny igjen, jeg. Gjør det. I år, påske og kjole, vet du, sånn. Skal mye, eller? Nei, det holder jeg. En til sånn. Sånn. Og så litt olivenolje. Jeg synes det er så godt det her. Det er nesten drikke sånn, da. Oljenolje er godt, ja. Sånn. Enda man kunne vært 3 år igjen og sitte og blitt fôret med det her. Det er kjempegodt, vet du. Da skal vi hente ut lammelåret. Jeg glemte det helt på grunn av denne potetløsningen din. Sånn, litt varmt. Og holy guacamole, som er så populært å se blant ungdommene. Løken der, bakt seg noen kjempesøt. Gullrøtten, fin og mør. Og så steika. Hvis du bare tar bort det der. Nå blir jo dette litt klass. Men sånn er det her. Den sprø villøken her, er helt sånn karamellisert. Hører du at den er? Få se, hør ut. Det er godt det. Det er fantastisk godt. De sier at villøk er bra for helsa, vet du. Villøk er bra for alt det, utenom ånden. Du har herdet når jeg står og puster deg opp i ørene. Ja, nei, det går. Det er som parfum da, vet du. Det går greit, ja, altså. Det er som en ødekalon. Skinn her. Her har jo blitt bacon. Hører litt. Du, vi har snakket veldig lite om den lyden. Forrige sesongen så har vi jo... Ja, vi var veldig på lyd da. Veldig på lyd og lytt da. Ja, vi gjorde det altså. Vi tar kritikk for det. Skulle ha vært litt mer... Mer fokus på... Har du en tallerken? Tallerken, ja. Skal vi... Kassevis med. Andre etter. Vil du ha en modern... Vi kan godt ta en sånn en, det er bare fint det. Men her er jo egentlig mat som bør anrettes på et sånt fat, ikke sant? Ja, det er litt sånn... Men det har ikke vi nå. Det er litt sånn karbonade og trillerter inn på et sånt selvfat. Det er jo kjempefint, da. Ja, ja. Eller, det er jo litt selvfat, men sånn
Sølvplett, tenker man. Og her har vi jo kunnet anrette det med steiner og blomster og alt. Fallskjermer. Men nei, nå skal vi gjøre det trygt, enkelt og bare godt. Tilbake til opprinnelsen til en Vesterchals. Sånn. Tilbake til innrøya, faktisk. Du kommer jo egentlig fra høyde. Nei, for sølv, ja. Jo, no, men du har bodd på innrøya. Ja, jeg har vært jo i mine barneår. Ja, ja. Så bodde jeg på Sandland. Jeg ringte jo her i går, vet du, når jeg... Her er... perfekt. Helt perfekt. Det er litt sånn pussig, lage mat og se den bare at, åh, så perfekt jeg lager det. Men det er det! Du kan se på det fyllet, så jeg tar den litt her. Se her, med damer og herrer. Se verden. Det er jeg innenfor, altså. Og så er det god sånn skive. Og at vi kjører litt, det er ikke en sånn roast beef skive nå. Nei, her er mørt stoff, vet du. Kjempemørt. Og hvis dere... Hvis den er litt sånn, kan litt om mat, så ser du at fjøla mi er nesten tør. Det er nesten ingenting som rinner ut. Alt har blitt bare... Og det er for at vi har hatt is i magen, vi har hvilet kjøttet, så det blir perfekt. I stedet for å måle, åh, steak er ferdig, jeg må skjerne opp. Da blir det fiasko. Så ha is i magen. Vi må ha med noe av våre grønnsaker. Sånn, jeg kan få ei gulrot, Robert Mare. Jeg vil ta den, og jeg har et forslag til anretning i tillegg til deg. Ok. Jeg skal legge på det på slutt, så får se at jeg også har litt av dette her. For jeg har etterlyst min evne. Ja. Var her litt sånn Vesterchals-greie? Ja, selvfølgelig, det var jo ikke bra. Det hadde jeg gjort. Det ble faktisk mye bedre når du gjorde det. Det er så irriterende. Sausen med stekt sopp, kjerriedik, masse gressløk. Sånn. Det er påskelammet sitte. Min gode kumpan. Jeg sier bare... Det lukter helt ubeskrivelig godt. Og du kjenner, vi fylte med bacon, ikke sant? Du kjenner den lille, elegante røykaromaen som er her. Det må løfte deg til... Uante høyder. Uante høyder. Så følg oppskriften. Hvil kjøttet. Heller litt for lenge, litt for kort. Så blir det kanobra. En liten sammenligning. Det er oss to med to ting. Det er typene dere er veldig fornøyde med. Egg. Her er oss to med dette her. La det bekomme. Kort og godt presenteres av Miele, Gold of Italy, Klostergården og Røroshetta.